Well, thank you. Tusen takk. And good evening. God kveld. Tonight I have a simple message for us. I kveld så har jeg et enkelt budskap for oss. It starts with a hard and difficult question. Men det begynner med et vanskelig spørsmål. That I hope God will help us with. Som jeg håper Gud vil hjelpe oss med. What is purpose of life? Hva hensikten med livet? I want to pray that we will listen to the word of God tonight. Og jeg ønsker å be om at vi må lytte til Guds ord I kveld. That he will answer in a very clear way this question. Og at han må svare på dette spørsmålet på en veldig klar måte. So please join me in prayer. Så be sammen med meg. My father. Min far. I pray that you will once again, as you have done so many times in our lives. Jeg ber om at du igjen, som du har gjort så mange ganger I våre liv, speak to our hearts on a personal level. Må tale til våres hjerter på et personlig nivå. We ask of the gift of your spirit once again. Vi ber om din hellige ånds gave igjen. We know you're willing to give it. Vi vet at du villig til å gi den. Guide us tonight in this difficult question of the purpose of life. Led oss I kveld I dette vanskelige spørsmålet om hensikten med livet. Help us to see the wonderful picture from your word of what you desire for us to experience. Og hjelp oss til å se det vakre bildet fra Guds ord om hva du ønsker I vår erfaring. So I pray in the name of Jesus. Det ber jeg om I Jesu navn. Amen. Amen. How many of you know of Google, the search engine? Hvor mange av dere kjenner til Google? Det sånn søkeapparat på internett. Oh, that's good. Well, I say that because you will understand a bit better what I'm about to introduce. Det bra, for da vil dere skjønne litt bedre hva jeg skal introdusere. There is another search engine like Google, but it is called Ask Jeeves. Det finnes en annen sånn søkemotor som Google, men den heter Ask. So what they did during 10 years from 2000 to 2010. Og det som de gjorde I en 10-årsperiode fra 2000 til 2010 was to gather statistics from us users on what we are searching for, the questions that we want answered. Var å samle sammen spørsmål fra brukerne for å se hva vi var interessert I. Just as you do on Google when you search for something. Akkurat som du gjør på Google når du søker etter noe. So in 2010 they published a list of what they call Jeeves 10 most unanswerable questions. Så I 2010 så produserte de en sånn her liste over de 10 spørsmålene som var mest vanskelig å få svar på. Now it is based on over 1.1 billion queries or searches requests. Og det basert på mer enn 1,1 billioner spørsmål. And as I said during the process during the time of 10 years. Og I en 10-årsperiode. So it's quite exhaustive. Så det egentlig et veldig stort og omfattende studie. Now I want to share with you some of these questions from this list. Og jeg har lyst til å dele med dere noen av de spørsmålene som var på topplisten. One of them is there a God? Et av dem var, finnes det en Gud? 1.1 billion queries, 10 years. 1,1 billioner hit I løpet av 10 år. We find at Lifestyle TV that in secular Scandinavia people have a spiritual interest. På Lifestyle TV så har vi funnet ut at sekulære mennesker har en åndelig interesse. Another interest they have is this. They ask, do blondes have more fun? Det andre spørsmålet var, de som blonde, har de mer moro? I won't comment on that. Let's continue. Jeg har ikke lyst til å kommentere det. La oss gå videre. What is the best diet? Det neste var, hva den beste diet, kosthold? Let's continue. La oss fortsette. Is there anybody out there? And what they mean is there anybody out there in space, apart from Earth? Finnes det noen der ute? Altså det vil si noen utenfor jordkloden. Let's continue with the questions. Who is the most famous person? Hvem den mest berømte menneske? Other questions are, what is love? Og hva kjærlighet? It almost sounds like an evangelistic campaign of titles, right? Det høres nesten ut som titlene for en evangelisk møteserie, ikke sant? What is the secret of happiness? Hva hemmeligheten til lykke? And how long will I live? Og hvor lenge kan jeg leve? Quite hard to answer, right? Det egentlig ganske vanskelig å svare på. But number one on this list. Men nummer én på listen. Is our topic tonight. What is the meaning of life? Vårt emne I kveld, hva meningen med livet?
People in our world are asking these deep questions. Mennesker i verden spør disse dype spørsmålene. This is a quite complicated and hard question, I believe. Og det et ganske komplisert og vanskelig spørsmål, tror jeg. But tonight, praise God, here in Norway we have the word of God. Men jeg priser Gud for at her i Norge så har vi Guds ord. So I trust that he will guide us on this topic tonight. Så jeg tror at han vil lede oss gjennom dette emnet i kveld. What is the purpose of life? Hva meningen med livet? I want us to start to look at how God describes what he wants us to do with his creation. Jeg vil begynne med å se på hva Gud ønsker at vi skal gjøre med hans skapning. Because looking at the purpose of life, as a Christian, I look to the purpose of the creation, or why God makes things. For når vi ser på hensikten med livet fra en kristen synsvinkel, så jeg på hensikten med hvorfor har Gud skapt ting. So let's start with that in Isaiah chapter 65. Så la oss begynne med det i Isaiah 65. Isaiah chapter 65. Isaiah 65. And I'm looking at verse 18. 65:18. My question is, what do God want us to do with his creation, the things that he make? Og spørsmålet hva vil Gud at vi skal gjøre med hans skaperverk? Isaiah 65 and verse 18, the Bible says, But be glad and rejoice forever in that which I create. Og der står I'll finish it. For behold, I create Jerusalem to be a joy and her people to be a gladness. Der står det i vers 18, men gled og fryd dere til evig tid over det jeg skaper. For se, jeg skaper Jerusalem til fryd og hennes folk til glede. Jeg skal fryde meg over Jerusalem og glede meg over mitt folk. So we're not asking a search engine. Så vi spør ikke en søkemotor. We're not asking Dawn. Vi spør ikke Dawn. But we're asking the Bible, what does God wants us to do with his creation? Men vi spør Gud, Bibelen, hva vil Gud at vi skal gjøre med hans skaperverk? My Bible says, rejoice over it. Og så sier Bibelen min, gled dere over det. Be happy. Vær glade. Why does God, why has God chosen a people? Why has God, let's make it wider. Why has God created human beings? Hvorfor har Gud skapt mennesker? Well, it says, I create Jerusalem to be a joy. Det står her at jeg har skapt Jerusalem til å være en glede. And her people to be a gladness. Det står, jeg skal fryde meg over Jerusalem og glede meg over mitt folk. Could it be so simple? Kunne det være så enkelt? That the hardest question that we might ask ourselves, what is the purpose, the meaning of life? At det vanskeligste spørsmålet vi kan stille oss selv, hva hensikten med livet? Is answered with the word joy. Blir svart med ordet God glede. God wants us to experience happiness. Gud ønsker at vi skal være glade. Joy. Glede. Question, how many in here likes to be happy? Spørsmål, hvor mange her inne liker å være glad? You know, I believe, and I will continue on our message tonight, but I believe jeg tror that the thing that you like, that you said, I like that, at det som du sa, jeg liker det, I actually believe that that is the purpose of why you exist. Jeg tror faktisk at det hensikten med hvorfor du eksisterer. To experience perfect happiness and joy. Å oppleve perfekt lykke og glede. That only God can give us. Den som bare Gud kan gi. Well, is this really true? Er det her virkelig sant? So the kingdom of God would be happiness? Så det sant at Guds rike kan være glede? You know, as Jesus tried to explain the essence of his mission and the purpose of life, and he often used that term, the kingdom of God, right? I det Jesus prøvde å forklare essensen i det han holdt på med, så brukte han ofte ordet riket. How God wants it to be. Hvordan Gud ønsker det skal være. What does it consist of, the kingdom of God? Hva dette riket, hva består dette riket, Guds rike av? New Testament, Romans chapter 14. La oss gå til det nye testamentet, til romerne, kapittel 14. Romans chapter 14. Romerne 14. I'm looking at verse 17. Og vers 17. Romans chapter 14 and verse 17. Romerne 14, 17.
Paul says, for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. Så er det at Paulus sier, for Guds rike består ikke i å spise og drikke, men i rettferdighet og fred og glede I den hellige ånd. I want tonight to focus on that three letter in English at least, word joy. Jeg ønsker å fokusere inn på dette ordet I kveld, what glede. Is the kingdom of God? Hva Guds rike? What is the purpose of life? What does he want with us? Hva hensikten med livet, og hva ønsker han med oss? Joy, glede, happiness. Lykke. Could we actually say that this is the will of God for us? Kunne vi si at dette Guds vilje for oss? One last verse in our introduction in 1 Thessalonians. Et siste vers I introduksjonen her I 1. Thessaloniker. Chapter 5. Kapittel 5. Anyone want to guess? 16. Thank you. Let's start in verse 16. Og vers 16. 1 Thessalonians chapter 5 and verse 16. 1. Thessalonikerne 5, 16. Rejoice always. Pray without ceasing. Give thanks in all circumstances. And now comes what I want to focus on. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Gled dere alltid, be uten opphold, takk under alle forhold, og så kommer det jeg ønsker å fokusere på. For dette Guds vilje for dere I Kristus Jesus. Is this the meaning of life? Det meningen med livet? Is this the will of God for you? Det Guds vilje for deg? Well, my Bible says that. Det står det I min Bibel. We might have started and asked in a Christian environment like this. Det kan hende I kristne sammenhenger at vi har spurt oss selv. I spared you from that. Jeg skal spare dere for det. I didn't do that in the beginning here. But I had planned to do that, but I forgot, to be honest. What did you forget? To ask what you believe the purpose of life is. Åh, jeg glemte å spørre dere hva dere tror hensikten med livet. I just dived into it and gave it to you. Jeg bare gikk rett inn I det og ga svaret til dere. But you might have said something, and I would have said something like, to get saved. Right? Men mange ville kanskje si å bli frelst. Would you say that? Vil dere si det? How many would yeah. Hvor mange ville si det? That's the purpose of life. Ja, det hensikten med livet. Find salvation. Å finne frelse. Someone might say to share salvation, to share the gospel. Og noen ville si. That's the purpose of life. Å dele evangeliet. Det hensikten med livet. Someone might say to be a good person, to be nice. Og noen ville si å være en god person, å være snill. To love God and your neighbors. Og elske Gud og elske de neste. Does this resonate with you? Would you say that? Something like that. Right? Ville du si noe lignende? And I think that are good answers to this complicated question. Og jeg tror faktisk at det gode svar på dette kompliserte spørsmålet. Oh, by the way, to give glory to God, right? That's why we exist. Et annet svar kunne være å gi ære til Gud. Det derfor vi eksisterer. Now I want to go into to an aspect tonight of what I believe that all of these things that we might answer from a Christian worldview, all of these things that we might answer actually are centered, I believe, in this main purpose of life. Men jeg ønsker å vise I kveld at alle disse svarene som vi kan komme opp med faktisk sentrerer seg I denne hensikten med livet som jeg vil dele I kveld. That's my angle tonight. Og det den vinkelen jeg vil se på det fra I kveld. It might be a simple answer. Det kan hende det et enkelt svar. I actually believe that an encouragement, as we just read, to rejoice always, to be always happy, is a good is needed for us as humans. Men jeg tror faktisk at denne oppmuntringen I Guds ord om å glede oss I Herren alltid viktig for oss mennesker. I really appreciate the 5:10 or whatever, if I remember correctly. Jeg synes det var veldig spennende å høre om det her 5:10-prinsippet. What does that? What did it include? Hva var det handlet om? Det var noe Mike talte om. Smiling. Det var right? Å smile. You know, I need an encouragement like that. Jeg trenger oppmuntring som det. People that know me a bit, they know that I don't smile that much. Mennesker som kjenner meg litt, de vet at jeg ikke smiler alt for mye. It might be strange for you that just met me. Det kanskje merkelig for dere å vite som ikke kjenner meg så godt. But the thing with me is my neutral face, when I'm thinking, I look like this. Men problemet med meg at mitt helt naturlige ansiktsuttrykk når jeg tenker, det sånn. True. Does anyone know me here that can testify? Det noen thank som you, kjenner meg som kan bevitne det?
This is my neutral face, I think. I look like this. Det er bare mitt helt naturlige ansiktsuttrykk. My problem is also that I think a lot. Og problemet også at jeg tenker masse. But listen, I like to think. Og jeg liker å tenke. I enjoy it. It's jeg fun. Liker det er morsomt. I like that. Jeg liker det. But sometimes we need to tell our face what our heart is feeling. Men noen ganger så trenger vi fortelle ansiktet vårt hva hjertet føler. I believe this is the purpose of life. Og jeg tror dette hensikten med livet. To experience joy. Og erfare glede. I remember when Andrea and I started to minister together. Jeg husker at når Andrea og jeg startet å arbeide sammen i misjonsarbeidet. She said, Dan, you need to smile more. Så sa hun, Dan, du burde smile mer. In my notes, she wrote small smileys to remind me. Og i notatene mine, talenotatene mine, så tok hun noen smilefjes for å minne meg om det. You know, it's actually a choice. Det er faktisk et valg. Did you hear me? It's actually a choice. Hørte du det? Det er et valg. As this wonderful song that we heard in the before our message here. Slik som den fantastiske sangen vi hørte før budskapet. In hard situations we can actually choose to trust in God and the joy that he has given us. I vanskelige situasjoner så kan vi velge å stole på Gud og ha den gleden som han gir oss. We have muscles in our face. Vi har muskler i ansiktet. Just as we use our arms like this. Akkurat som vi har kan bruke armene våre slik. We can use our muscles in our face like this. Og vi kan bruke de musklene i ansiktet for å smile. I think this will be contagious. Og jeg tror at det vil være smittende. You know how it is when you stand there you're in a hurry maybe doing your grocery shopping. Dere vet hvordan det er når dere har travelt og kjøper inn i et kjøpesenter. You make the choice to smile to the person serving you. Så velger du å smile til den som betjener deg. You will get a smile back. Og da får du et smil tilbake. It might make your day. Og det kan komme til å fikse dagen din. It might make that person's day. Og det kan også fikse den personens dag. In the stress that we experience. I alt det stress vi går igjennom. A simple thing like that. Så kan en enkel ting som et smil. I even believe that that is contributing to us experience the purpose of why we live. Være det som trengs, og det kan hjelpe oss å forstå at glede er den hensikten vi lever for. Now, there is a problem with this so far. Det er et lite problem med det her allikevel. Because if you met me 10 years ago. Fordi hvis du møtte meg for 10 år siden. Without the Bible, I did not know my Jesus. Jeg var uten Bibelen og jeg kjente ikke min Jesus. I had never heard something like this that I just shared. Og jeg hadde aldri hørt noe lignende til det jeg akkurat har delt med dere. You ask me, Dan, why do you live? Og så vil du spørre meg, Dan, hvorfor lever du? I might have said something similar to what I just said. Og da kunne jeg komme til å si noe lignende til det jeg akkurat har sagt. To have fun. For å ha det morsomt. To live life. For å leve livet. Pleasure. For å ha litt fornøyelser. Do you follow me? Kan dere følge meg? I would have answered something like that. Jeg kom nok til å svare noe sånn. Now, people that does not have the Christian worldview. Mennesker som ikke har det kristne verdenssyn. Actually, sometimes are looking for striving for the right thing. De strever ofte hen imot riktige ting. Health. Helse. Mental health. Mental helse. Happiness, joy in family. Glede I familielivet. The problem is this. Men problemet er. Many of us as humans, we look for it in the wrong places. At mange av oss mennesker ser etter denne gleden på feile steder. Deep inside of us, we have the purpose of why we exist, driving us. Dypt inni oss så har vi den her hensikten med livet som driver oss. But sadly, many of us were looking to get there through the wrong means. Men dessverre så det mange av oss som prøver å komme dit på feil måte. I believe witnessing, I believe being a good person, following the law of God, I believe having a relationship with God, I believe being saved, get to heaven, all of those are means that God is using to fulfill the purpose of his creation. Jeg tror at alle disse tingene, å vitne, å være en god person, og
have a relationship with God. Et forhold til Gud. Alle disse tingene midler som hjelper oss å oppnå hensikten med livet. Let us look at a few of them and I'll try to explain what I mean. La oss se på noen få av dem, og jeg vil prøve å forklare hva jeg mener. Let's start with the law of God. La oss starte med det å holde Guds lov. Why is it there? Hvorfor det viktig? Psalm 19. Salmene 19. Old Testament again. Det det gamle testamentet igjen. Psalm 19. Salme 19. And I'm looking for verse 8. Salme 19 og vers 8. Psalm 19 and verse 8. Salme 19 og vers 8. The precepts of the Lord are right, rejoicing the hearts. The commandments of the Lord is pure, enlightening the eyes. Herrens lov fullkommen, den styrker sjelen. Herrens vitnesbyrd trofaste, det gjør den enfoldige vis. Det var ikke så klart på norsk. Kan du... Maybe, yeah. Psalms in the translations. Ja, da blir det kanskje litt klare, ja. Jump a bit. Vers 9. Herrens forskrifter rette, de gleder hjertet. Right. Herrens bud rent, det opplyser øynene. What does the commandments of God produce in our hearts? Hva det Guds bud produserer i våre hjerter? Happiness. Glede. Joy. Lykke. You know, one of the biggest lies in the universe. En av de største løgner i universet. Is this to follow God, to be a Christian, to follow the law of God will make your life miserable. Er at hvis du følger Guds lov, så vil du få et ulykkelig liv. When I looked at Christianity from outside, I said, "Oh, that can't be a fun thing. They can't do this, they can't do that, and they must do that." Når jeg så på kristendommen utenfra, så tenkte jeg, nei, det kan ikke være noe morsomt. De kan ikke gjøre det, og de kan ikke gjøre det, og de må gjøre det og det. Years later, when I myself went to the source of Christianity, I discovered that was a lie. Men mange år senere, når jeg gikk til kilden av kristendommen, så oppdaget jeg at det var en løgn. Christianity is not a list of what to do or not do. Kristendommen ikke en liste over hva du kan gjøre og ikke gjøre. But to follow a revelation of a person, Jesus Christ, that loves me. Men du følger åpenbaringen av en person, Jesus Kristus, som elsker meg. And because of that relationship with him, that has totally transformed my life. Og på grunn av dette forholdet med han som fullstendig har forandret livet mitt. So yes, I can make a list if I want. Så kan jeg lage en liste hvis jeg vil. But the essence, the core of my Christianity is my relationship with my friend Jesus. Men det som hovedpoenget mitt forhold til Jesus Kristus. The law of God is there as instructions on how to experience joy and happiness to the fullest. Guds lov der som en instruksjon i hvordan vi kan oppleve glede og lykke i fulleste grad. So when I express myself like this, it's a means to the goal, which is happiness. Så på den måten så blir loven et middel til målet som lykke. I don't mean it like this. Jeg mener ikke på denne måten. That God holds happiness in his arms. At Gud holder lykke i sine armer. And then he looks at humans and he says, "Hey, you follow me and you worship me and then I give you happiness." Og så ser han på det og så sier han, "Hvis du følger meg, så gir jeg deg lykke." But it is a requirement for happiness to follow the law of God. Men likevel så det et krav at vi følger Guds lov hvis vi vil ha lykke. But not in that sense. Men ikke på den måten. Let me try to illustrate it. La meg prøve å illustrere det. One of the happiest moments in my life is in the mornings when I eat breakfast with my son William. En av de lykkeligste ting i livet mitt når jeg spiser frokost med sønnen min William om morgenen. I go up with him and we sit there and we always eat oatmeal for breakfast. Og vi spiser alltid havregrøt sammen til frokost. Do you like oatmeal? Liker dere havregrøt? Anyone? I don't like it. Jeg liker det ikke. But listen, I like it with some fruit. Men jeg liker det når det kommer litt frukt på. We have some blueberries, some bananas and some stuff in there. Vi har noen blåbær og vi har noen bananer og litt forskjellig. The reason I don't like it is because I have not learned to make the oatmeal good yet. Grunnen til at jeg ikke liker det fordi at jeg har egentlig ikke lært hvordan man koker havregrøt på en god måte. So that's why I have all of these delicious fruits in there. Så derfor så har jeg alle disse gode fruktene. I believe you have something similar in your breakfast. Jeg kan forestille meg at dere spiser noe lignende. But when I teach William, I remember when we started to eat together and he started to eat by himself.
Og så husker jeg at når jeg opplærte William, han begynte å spise selv. And he has his little spoon like this, and he takes, he wants to imitate dad, and he does the same thing. Så prøver han å gjøre det samme som pappa, og han tar den lille skjeen og prøver å lede den opp til munnen. And he takes a spoon, and it's all only full with oatmeal and no fruit. Og den her skjeen er bare full med havregrøt, og det er ingen frukt på den. And then he's about to eat it. Og så skal han til å spise den. What I do as a father is I stop and I say, wait, William, wait, William. Og så sier jeg som en far, stopp, William. Hey, do it like this. And then I put up a blueberry. Gjør det sånn her, og så legger jeg et blåbær på skjea. A piece of apple. Og et lite eplestykke. Banana. Og en banan. Or whatever we have in there. Eller hva som helst som er i grøten. Watermelon. Kanskje vannmelon. As we eat here. Yeah. Sånn som vi får her. So I put it on a spoon and I say, now eat it. Så legger jeg det på skjeen hans og sier, nå kan du spise det. And he eats it and he smiles. Og så spiser han det og så smiler han. And he learns how to eat. Og så lærer han hvordan man spiser. And how to experience his breakfast to the fullest. Og hvordan han kan nyte frokosten til det fulleste. I did not hold the fruit in my hand and my and the oatmeal my the food and I told him, hey, be a good guy, be a good boy now. If you follow and obey me, I will give you breakfast. Jeg sa ikke sånn her til William, jeg har frukten her, og hvis du er en god gutt, så skal du få lov å spise frokost. That's not the relationship I have with my son that I love. Det er ikke det forholdet jeg har til sønnen min som jeg elsker. Or the same with the God that I know. Og det er det samme med den Gud som jeg elsker. His instructions, his guidance, his law. Hans retningslinjer, hans lov. It's not there with the attitude of a God that says, hey, follow this and I'll give you happiness. By the way, you will live forever. Er ikke med en Gud som har den her holdningen at du lyder meg, og da skal jeg gi deg lykke så du kan leve for evig. But God has given me life already. Men Gud har allerede gitt meg liv. God has given me existence. Han har latt meg eksistere. And his law and his word is there to guide me on how to experience the thing that he has already given me to the fullest. Og hans ord og hans lov er der for at jeg skal lære og erfare det som han allerede har gitt meg til det fulleste. This is the God that I know. Det er den Gud jeg kjenner. This is the God of the Bible. Det er Bibelens Gud. He wants us to experience the purpose of why we're here, and that is to live in love with him and the whole universe. Han ønsker at vi skal erfare hvorfor vi er her, og det er for å leve I kjærlighet med han og hele universet. To smile. For å smile. To be happy. For å være glad. That's the purpose of the law. Det er hensikten med loven. What about salvation? Hva med frelse? Not even that. Ikke engang det. What would it be if we live forever in misery? Ville være noe særlig kjekt hvis vi levde alltid I ulykke. If heaven was a place of sickness and pain and struggle with temptation. Hvis himmelen var et sted med sykdom og nød og kamp mot fristelse. Let's read just one description of it in Isaiah chapter 35. La oss bare lese Isaiah 35. Isaiah chapter 35. Isaiah 35. Verse 10. Vers 10. Isaiah 35 and verse 10. Isaiah 35:10. It describes the ransomed of the Lord. Og der står det om Herrens frikjøpte. It says they will come to Zion with singing. Og så står det at de skal vende tilbake og komme til Sion med jubel. Everlasting joy shall be upon their heads. They shall obtain gladness and joy, and sorrow and sighing shall flee away. Med evig glede over deres hode, fryd og glede innhenter dem, sorg og sukk må rømme. God wants to give us eternal life, but it is not the life that we live here. Gud ønsker å gi oss evig liv, men det ikke det slags livet som vi lever her. But a life in perfect happiness. Men et liv I fullkommen lykke. I studied the Bible with a young guy. Jeg studerer Bibelen med en ung fyr. And I got to him in a special situation of his life. Og jeg kom inn I hans liv på et spesielt tidspunkt I hans liv. He had injured his knee completely, so his career as a professional basketball player was ended. Han hadde hatt en veldig seriøs ulykke med kneet sitt, og hans karriere som en profesjonell basketballspiller, den var kommet til en ende. We studied the Bible with him, and I bring a friend called Louis Torres. Vi studerte Bibelen med han, og jeg tok en venn med meg som het Louis Torres. Which we might actually see here in Scandinavia this New Year's Eve. Det kan hende at vi kommer til å se han på nyttårsaften her I Skandinavia. Hear more about that later on this og det kommer weekend. Du I så fall til å høre mer om her I kveld.
Now, Louis, I heard, had an unusual gift to be able to reach the hearts of people. Og jeg hadde hørt at Louis hadde en uvanlig evne til å nå inn til menneskers hjerter. So I said, come and mentor me. You lead the Bible study. I listen and learn. Så jeg sa, kom og bli med meg, og så leder du bibelstudiet, og så lytter jeg og lærer. So we sit down, and the conversation goes like this. Louis reads a Bible verse where it says, the one that has the son has the life. Og så er det at Louis leser et bibelvers som sier den som har sønnen har livet. I'm thinking no, don't start with the Bible. Og så sier han nei, ikke begynn med Bibelen. I'm thinking in my head no, this is the wrong way, the wrong approach. He doesn't even believe in the word of God. Det her er jo ikke den riktige måten å nå inn til han på. Han tror ikke engang på Bibelen. So it continues with a question from Louis. He asks, so Adrian, do you have the son that's Jesus in your life? Og så sa han til han Adrian, så sa han, har du sønnen som Jesus I livet ditt? Now this is just a couple of minutes after he has met this guy for the first time in his life. Og det her bare et par minutter etter at han har møtt denne mannen første gang. I'm thinking, no, this Louis is not the one I thought. Now it might work in America, but not here. Og så tenkte jeg, Louis, det her kanskje fungerer I Amerika, men det virker altså ikke her. Now Adrian looks at us and he says, no, I don't have Jesus in my life. Og så ser Adrian på, så sier han, nei, jeg har ikke Jesus I livet mitt. And then Louis says this, well, so then you don't have the life, but do you want to have eternal life? Og så sier Louis, ja, men da har du ikke livet, men vil du ha evig liv? Adrian looks at us and he says, no. Og så ser Adrian på, så sier han, nei. And I'm sitting here, I'm like, no, Louis, let me take over. Nei, Louis, jeg tror jeg skal ta over nå. Let me mentor my mentor. La meg lære opp min lærer. But Louis continues. Men så fortsatte Louis. Now, what do you do? Some of you have heard the story, so you cannot speak. Noen av dere har hørt denne historien, så da får dere ikke lov å svare. What do you do? You are studying the Bible with someone that does not even want the precious gift of eternal life. Så du studerer Bibelen med noen som ikke engang ønsker den dyrebare gaven av evig liv. Louis does this very simple thing, but yet so complicated. Og så det at Louis gjør det som veldig enkelt og likevel komplisert. Because it comes from an experience of working with people and cooperating with the Spirit of God. Fordi det kommer av en erfaring hvor man har arbeidet med mennesker I samsvar eller I sam. Arbeid med den hellige ånd. He looked at my friend and he says, Adrian, I know that you don't want to live forever. Og så ser han på Adrian og så sier han, jeg vet, jeg skjønner at du ikke ønsker å leve evig. I know that you don't want to have eternal life in sin. Jeg vet at du ikke ønsker evig liv I synd. My friend Adrian with his basketball t-shirts, you see his muscles and his tattoos. Tough guy. Så du den her tøffe gutten med tatoveringer og basketballskjorte og masse muskler. He sits there. Og så sitter han der. And starts to cry. Og så begynner han å gråte. He looks at us and he says yes. He actually says yes, pastor. He has a Catholic background. So he said yes, pastor. Og så sa han fordi han hadde en katolsk bakgrunn, ja, pastor. I don't want to live the life that I live today forever. Jeg ønsker ikke å leve det livet jeg lever I dag for alltid. Friends, the life that we live today is not the eternal life that God wants to give us. Venner, det livet som vi lever I dag ikke det evige livet som Gud ønsker å gi oss. Now 5 minutes into meeting a person for the first time, Louis can open the word of God and share the gospel. Etter 5 minutter etter å ha møtt dette mennesket for første gang, så kunne Louis åpne Bibelen og dele evangeliet. The life that Jesus is speaking about, he says, it is not a life with sickness or broken knees. Det livet som Jesus tilbyr oss ikke et liv med sykdom og ødelagte knær. The struggles you have in your relationships. De kampene som du har I dine relasjoner. In your family or issues at work. I din familie eller på arbeidsplassen. Shattered families. Familier som splittet opp. Friends that betray you. Venner som har forrådet deg. People that say I love you but the next second they say I don't want to have anything to do with you. Mennesker som sier jeg elsker deg, men I det neste minuttet så vil ikke ha mer med deg å gjøre. This is not eternity. Dette ikke evigheten. It is eternity in happiness and joy that we cannot express in a good way here on earth. Evig liv et liv I glede og lykke som vi ikke engang kan forklare her på jorden. Even salvation has the purpose of God trying to restore the meaning, the normal.
Selv frelse handler om at Gud må gjenopprette meningen med livet og bringe det tilbake til det normale. It's a means of giving us back the thing that has been stolen from us. Det handler om å gi oss tilbake det som har blitt stjålet fra oss. The purpose of life, yes, is to get to heaven, to get saved. Ja, hensikten med livet er å komme til himmelen og bli frelst. But only because it fulfills the deep purpose of life and the creation. Oh, the reason why God has created, and that is for us to rejoice over everything. Men bare fordi det fyller den dype hensikten som Gud skapte oss til, nemlig å glede oss over det han har skapt. To live forever with he who loves us. Å leve for alltid sammen med han som elsker oss. Even witnessing. Selv vitnetjeneste. 1 John chapter 1, in the end of our Bibles, towards the end. 1 Johannes kapittel 1, det mot enden av biblene våre. 1 John chapter 1. 1 Johannes 1. And verse 3. Og vers 3. We will read verse 4 as well. Og vi vil også lese vers 4. We start in verse 3. Det står i vers 3. 1 John chapter 1 verse 3, it says, that which we have seen and heard we proclaim also to you, so that you too may have fellowship with us, and indeed our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. And we are writing these things so that our joy may be complete. Det som vi har sett og hørt, det forkynner vi dere, for at også dere skal ha fellesskap med oss, og vårt fellesskap er med Faderen, med hans Sønn Jesus Kristus. Og dette skriver vi til dere for at deres glede kan være fullkommen. Now John says the reason I share my faith is because I want me and you to experience joy. Og Johannes sier at hensikten med at jeg deler det her budskapet er at jeg ønsker at dere og jeg skal erfare glede. Even the fellowship in church and even the fellowship with Jesus and his Father is to experience joy. Selv hensikten med menighetsfellesskapet og også fellesskapet mellom Faderen og Sønnen er å erfare glede. Happiness, love. Glede, kjærlighet. I have discovered something. Jeg har oppdaget noe. I have been privileged to be involved in organizing outreach activities these last 8 years of my Christian life. Jeg har vært veldig privilegiert. Jeg har hatt mulighet til å arrangere mange utadvendte virksomheter i de få siste årene i livet mitt. And as you see hundreds of mainly young people that go out and share their faith with others. Og i det du ser hundrevis av unge mennesker som går ut og deler sin tro med andre. And they come back after some hours of doing this. Og som så kommer tilbake etter noen timers arbeid. And they might get a chance to share what they experienced. Så er det noen ganger at de får mulighet til å dele det som de har erfart. One single thing pop out every single time I'm a part of this. Og det er en ting som jeg legger merke til hver eneste gang jeg en del av dette. You see it in their eyes. Du kan se det i øynene deres. You hear it in their tone of their voice as they speak. Du hører det til og med i tonen på stemmen deres når dere taler. You see it in their body language of their enthusiasm of when they want to share or what they have experienced. Og du ser til og med kroppsspråket deres, hvordan de er entusiastiske for å dele det de har opplevd. One thing they share in common. Det er en ting som de alle har felles. Joy. Glede. Happiness. Lykke. Sharing the word of God, helping others, ministering to needs in our society is there to create, to give us happiness, joy. Å dele Guds ord og hjelpe nøden der ute er der for å gi oss glede og lykke. This blessing is not limited to pastors or evangelists. Denne velsignelsen er ikke begrenset til pastorer eller evangelister. Oh God, we want to give this to every person that follows Jesus Christ. Gud ønsker å gi denne gaven til alle som følger Jesus Kristus. It is a gift for you and for me. Det er en gave til deg og til meg. This fulfills the purpose of why we exist. Og dette fullfører hensikten med hvorfor vi er til. What would it be? What would witnessing be if the Christian life was a life in sadness?
Vad ville vittnetjänsten vara hvis det kristna livet var ett trist liv? What would it be if you go around and you look like me when I'm thinking? Hvordan vil det være hvis dere går omkring og dere ser ut som meg når jeg tenker? And you go out into your friends and your neighbors and your family and you look like this and you say, I need to go to church, this is, and then you go to them and say, hey, you, come and be like me. Right? Hvis du går rundt sånn her og tenker, det her kjedelig, jeg må til kirka, jeg må alle de tingene. Og så går du til vennen din og så sier du, kom og bli som meg. Well, the purpose of salvation is not, rather, the purpose of witnessing is not a goal in itself, but a means of which, that a means that God is using for humans to experience the purpose of life, the meaning of life, which is joy. Vitnetjenesten er ikke gull I seg selv, men det er et middel til å oppnå den hensikten som Gud har med livet vårt, nemlig glede. Now, is this really true? Er det her virkelig sant? Isn't Christianity, isn't biblical religion? Er ikke kristendommen bibelsk religion? A very serious thing of life and death that drives you to look like this. En veldig høytidlig ting som handler om liv og død og får deg til å se ut som dette. And to sing in church like this. Og synge. Oh, sorry, I don't. Og synge menigheten som det her. Praise God from whom all blessings flow. Right? Jeg tror ikke jeg behøver å oversette den. No, that's not Christianity. Nei, det ikke kristendom. It's a choice. In your everyday, to follow Jesus Christ and live out the purpose of why he has called you to be a Christian. Det er et valg hver eneste dag om å leve ut den hensikten som Gud har kalt deg til som en kristen. To choose to use your muscles in your face. Å velge å bruke musklene I ansiktet. And normally now I make an illustration of how you should sing, but I'll spare you from that. Sorry for that. Hva var det at du ville gi litt sanginstruksjon? No. No, okay, let's do it. Okay. So you can do like this. You use your muscles in your face and you say, "Praise God from whom all blessings flow." Right? Han sier at vi kan bruke musklene I ansiktet og synge glad. Now, as you might know, I'm not the part in my family that has the gift of singing. Som dere vet, join in your excuses. Så jeg ikke den delen av familien som har den største sangens gave, så jeg slutter meg til dine unnskyldninger. But you get the point, right? Men dere skjønte poenget. It's a choice. Det et valg. We can choose to live the purpose of why we exist. Vi kan velge å leve ut hensikten med hvorfor vi eksisterer. Oh, listen, there is a time for sorrow, there is a time for tears. Men det også en tid til å sørge, det en tid til tårer. But in everything we as Christians always have something deep in our nature that we can be happy over. Men allikevel gjennom alle disse tingene så det noe dypt I vårt hjerte som kristne som vi kan være takknemlige for. Everything is dark. We can always see in that darkness the light of the cross. Når alt mørkt, så kan vi alltid se lyset fra korset I det mørke. By choice. Ved å ta et valg. I want to share one last verse from the Bible. Jeg har lyst til å dele et siste vers fra Bibelen. We might still dwell on the seriousness of Christianity, which is, by the way, is a serious, serious thing of life and death. Og vi kan dvele ved det seriøse ved å være kristen, og det en seriøs ting, det et spørsmål om liv og død. But seriousness and happiness does not conflict. Men det å være alvorlig og det å være lykkelig egentlig ikke noe som kommer I konflikt med hverandre. The seriousness of our message and the purpose of life to be happy and rejoice always does not conflict. Høytidligheten I vårt budskap og den her oppmodningen om å glede oss alltid kommer ikke I konflikt. Isn't God the person that sits on his throne with this face and looking down to find people to judge? Gud da ikke den som sitter på tronen og ser ned på menneskene og prøver å finne noen han kan dømme? I want to show you a picture of God. Jeg har lyst til å vise dere et bilde av Gud I kveld. Oh, that I pray that every single human being could see. Og jeg ber om at hvert eneste menneske må kunne se dette bildet. Zephaniah
chapter 3. Sefania. Old Testament. Det er Det gamle testamentet. Maybe I should emphasize that. Not New Testament, but Old Testament. Det er ikke Det nye testamentet, det er Det gamle testamentet. Sefania, I have put my program here because I have prepared, because this is hard to find. Sefania, jeg har puttet programmet mitt der for å få hjelp til å finne det. Basically one side in my Bible. Sefania chapter 3. Sefania kapittel 3. Right before Haggai. Det er rett før Haggai. And after Habakkuk. Og etter Habakkuk. If that is. Sefania chapter 3. Sefania 3. Who is the God of the Bible? Hvem er Bibelens Gud? Let's see him tonight. La oss se han I kveld. Sefania chapter 3 and verse 17. Sefania kapittel 3 og vers 17. The Lord your God is in your midst. Herren din Gud er I din midte. A mighty one who will save. Han den mektige som frelser. He will rejoice over you with gladness. Han skal fryde seg over deg med glede. And then listen to this. He will exalt over you with singing. Og lytt til dette. I sin kjærlighet gir han deg hvile, og han fryder seg over deg med jubel. Sang står det I den engelske. Friends, tonight, see the Lord God in front of you on his throne in heaven. I kveld ønsker jeg at dere skal se Gud for dere på himmelens trone. Look at his eyes. Og se inn I hans øyne. Look at his face. Se på hans ansikt. Do you see it? Kan dere se det? He's smiling. Han smiler. He has a love in his eyes. Han har en kjærlighet I sine øyne. He's smiling. Han smiler. Yet he is singing. Og han synger. Rejoicing. Og han gleder seg. Why? Hvorfor? Because of you. På grunn av deg. This is the God of the Bible. Det Bibelens Gud. Sometimes we look at the Bible and we look at the descriptions of the angels and say, oh, I wish I could hear an angel sing. Og noen ganger så leser vi Bibelen og så sier vi, jeg skulle ønske jeg kunne høre en engel synge. When I come to heaven, I will join in the heavenly choir. What a beautiful and wonderful experience. Og når jeg kommer til himmelen, så vil jeg være en del av engelens kor. Hvilken vakker opplevelse. Tonight, friends. I kveld, venner. Imagine what it would be to hear the Lord your God sing. Så prøv å forestille dere hvordan det vil høres ut når Gud, Faderen selv, synger. Ask the angels to be quiet for just a couple of minutes if they can. Kanskje vi vil be englene om å være stille bare noen få minutter hvis de kan. And listen to the Father, your God in heaven, singing. Og lytte til Faderen I himmelen som synger. The Bible says it. Bibelen sier at han gjør det. He will rejoice over you with gladness. Han vil glede seg over deg med glede. And with loud singing. Og med høy sang. This is my friend, my God. Og det min venn, min Gud. I've asked Andrea and Daniela to sing a song. Jeg har bedt Daniela og Andrea om å synge en sang. And you will find the lyrics. Og du vil finne teksten. In your Bible. I Bibelen din. The verse that we just read. Det det her verset som vi nettopp har lest. I want you to remember this. Og jeg ønsker at du skal huske på dette. If you're not in the habit of underlining or circling Bible verses in your Bible, which I encourage you to do if you do with this verse. Hvis du ikke vant til å understreke og lage noen sirkler rundt ting I Bibelen, så vil jeg oppmuntre deg å gjøre det her. Otherwise, let this song. Hvis ikke kan du la denne sangen be a means for you to remember this picture of God. Hjelpe deg å huske dette bildet av Gud. Where God sits at his throne fulfilling the very reason of life. Hvor Gud sitter på sin trone og oppfyller selve hensikten med livet. Love. Kjærlighet. Happiness. Glede. And joy. Og lykke. Listen to this wonderful song. Hør på denne fantastiske sangen. In your midst, the mind.
Friends, this is our God. Venner, dette vår Gud. The Bible says. Bibelen sier. This is the truth. At dette sannheten. This is Christianity. At dette kristendom. This is the purpose of life. Dette hensikten med livet. I want to appeal to you. Og jeg ønsker å gi en appell til dere. May you take a step tonight. Ta et skritt I kveld. Whatever God is telling you. Samme hva Gud forteller deg. What can you do in your situation and your life? Hva kan du gjøre I din situasjon og I ditt liv? To take one step closer to fulfilling the purpose of why we exist. For å ta et skritt nærmere til å oppfylle hensikten med hvorfor vi eksisterer. To experience the joy from God. Og erfare gleden fra Gud. And share it with others. Og dele den med andre. Let us pray. La oss be sammen. Father in heaven. Far I himmelen. Because of your grace and because of our Savior Jesus Christ, we approach your throne right now. På grunn av nåden til vår frelser så kommer vi fram for din trone nå. We praise you and we give you glory. Og vi ber, priser deg og gir deg ære. Father, we ask for forgiveness. Og vi ber om tilgivelse. If we in any way have been working against the purpose of why we exist. När vi på någon måte har gått emot hensikten till varför vi existerar. Tonight Father help us in our decision. Och ikväll Herre må du hjälpa oss I våra beslutningar. As we have discussed, as we have looked at the hard question of the purpose of life. I det vi har sett på dette vanskelige spørsmålet om hensikten med livet, så tror jeg av hele mitt hjerte at du har talt til oss på en klar måte. With a simple answer. Med et enkelt svar. Purpose of life is happiness. Hensikten med livet lykke. To experience the joy that comes from you. Og erfare den gleden som kommer fra deg. Father, I ask that this will be something that people will see in our lives. Og Herre, jeg ber om at dette må være noe mennesker må se I våre liv. That we, the rest of this weekend and even this evening, will be in an atmosphere of joy. At vi I resten av dette treffet kan være I en gledens atmosfære.
I pray this in the name of Jesus Christ. Det ber jeg om i Jesu navn. Amen. Amen. I think Zephaniah 3:17 will be a verse we won't forget very fast. Jeg tror at det her verset fra Zephaniah 3:17, det er et vers vi ikke fort vil glemme. What a beautiful picture of God, amen. Hvilket fantastisk bilde av Gud, er det ikke? My heart was very touched tonight. Og mitt hjerte var veldig berørt i kveld. I mean, if that's the God we serve. Hvis det er den Herre vi tjener. I mean, life is worth living. Så er livet verdt å leve. Thank you so much. Tusen takk.